Velkommen til statistikk. Mat 110 statistikk. Mitt navn Per Christian Rekdal. Jeg tror dere kjenner meg, de fleste. For de fleste hadde vel kanskje matematikk med meg nå i høst, eller i fjor høst. Og nå er det altså statistikk som står på planen. Det som er veldig bra da, at dere kjenner opplegget fra matematikk, for det samme opplegget kommer til også ha nå i år i statistikk. Så det eneste nye dimensjonen vi skal gjøre i år i forhold til i fjor, det er å ta opp det her på video. Og derfor ser dere kameraet som står på tredje rad her. Og før jeg starter, så har jeg lyst til å spørre dere, hvem av dere, og opp meg han, har hørt om noe som heter himoldex.no? Bare hold hånda oppe bare 10 sekunder, så han får ta et bilde. Ok, så det vi kommer til å gjøre nå, vi kommer til å ha samme opplegg som i fjor i matematikken. Og når vi går inn på hjemmesiden vår, så har vi fått en ny banner helt nederst. Det banneret helt nederst, det heter da HiModelX, og når vi trykker her, så kommer vi hit. Og det her, HiModelX, det er vår nye åpne kursplattform ved Høgskolen i Molde. Og på denne kursplattformen så finner du komplett kursmateriell, inkludert videoer av forelesninger, for utvalgte kurs ved Høgskolen i Molde. Det kurset her, altså våren 2013, så er det kun det kurset her, statistikk 1, som legges ut på HiModelX. Til høsten så kommer flere kurs til å bli lagt ut på HiModelX, men nå i våren så er det kun vi og kun dette kurset som kommer til å i sin helhet bli lagt ut der, fullstendig åpent og helt gratis. Slik at når vi trykker på den her, vi har to knapper der her nå, foreløpig. Så det her er bare et prøveprosjekt og en pilot som skal bli ganske så mye større, slik at det er litt hjemmelaget foreløpig, men ideen er der, og det her skal vi jobbe mye med for å få en del bedre. Men den første knappen vi har, det er YouTube, og når vi trykker på den, så kommer vi til HiModelX sin YouTube-kanal. Og den ser sånn ut. Per dags dato så er det kun 3 spillelister på den YouTube-kanalen. HiModelX sin YouTube-kanal. Det er det som står her. Håper dere ser dette her. Det er det som står her som er Mat 100, og det er her jeg kommer til å legge ut videoene. Og den videoen her som vi tar opp nå kommer til å bli lagt ut i kveld. Og det her er bare noen testvideoer som vi har prøvd for å få det til å fungere. Og her, den siste spillelista er bare en promovideo som vi har lagt ut, som dere også kanskje har sett før på Facebook. Slik at her ser dere forelesningene. Det blir lagt ut, og det jeg kan si er det at gå gjerne hit og trykk på denne, og ta på HD-kvalitet, og helt opp til 1080 faktisk, så det er veldig god oppløsning. Trykk på den, og ta fullscreen, og på en dataskjerm da, ikke på en prosjektør her da, men på en dataskjerm, så blir det her faktisk ganske bra kvalitet. Da har dere muligheten til å se videoene i reprise, hvis det er noe spesielt dere lurte på, eller noe spesielt dere ikke forstod. Dere har også mulighet til å se forelesningene om dere er syke og må være hjemme av en eller annen grunn. Og i den sammenheng så har jeg lyst til å nevne at jeg kommer til å følge veldig nøye det kompendiet. Slik at jeg kommer til å være veldig flink til å si sidetallet, slik at dere kan gjerne følge med på kompendiet når dere ser videoene. Og jeg har altså kompendiet oppe på prosjektøren der, slik at dere vet enhver tid hvilken sidetall vi er på. Så mens dere har nettbrettet eller PC-en foran deres, ha også kompendiet foran, for jeg sier spesifikt hvilken sidetall vi er på enhver tid.
Når vi trykker på den andre knappen som heter kursmateriell, altså som øvrig kursmateriell, så trykker vi på den. Da kommer vi hit, som et åpent fronterom. Det betyr at hvem som helst I verden kan gå dit nå, og du trenger ikke å logge det på en gang. Du trenger ikke noe brukernavn og ikke noe passord, alt sammen til åpent. På samme måte som YouTube selvfølgelig helt åpent for alle. Og per dags dato da, så det bare ett fag som sagt på det åpne fronterrommet, og det vårt fag, statistikken. Så hvis vi trykker her, så kommer vi I omgivelser som vi sannsynligvis ganske familiære med fra matta som vi hadde I fjor. Så vil jeg bare starte da med å gi dere et par beskjeder. Det at I dag starter vi forelesningene. I morgen så har vi egentlig øvingstimer, og vi skal gå gjennom snart kursinformasjon. Men den blir da konvertert til forelesning, så I morgen har vi 4 timer forelesning. For av naturlige grunner så det ingen øving I morgen selvfølgelig. Kompendiet. Ja, det fungerte ikke I bildet da, men det ligger gratis på fronter, så du kan laste ned det gratis hvis du går på dokumenter. Og da har jeg delt inn I informasjon, kompendium, øvinger, løsningsforslag, formelsamling og gamle eksamensoppgaver. Hvis vi går på kompendium, så ser du her ligger kompendiet. Så trykker vi bare på den og laster ned, og så ser det sånn ut. Det også til salgs på Odin bok og papir. Og forsida ser da sånn ut. Slik at når vi tar neste forsida ser sånn ut da. Og det tror jeg utsolgt nå, men det går hør etterpå. Man I hvert fall I gang å trykke opp nye. Det kommer I morgen. Ok, flott. Det spørsmål til det her med HIMOLDX? Noe dere lurer på, så det bare å spørre etter hvert. La oss se litt på kursinformasjon. Skal vi se om jeg greier å ta den her. Det da 7,5 studiepoeng. Ingen kjennskap til matematikk nødvendig, men det en veldig stor fordel, og jeg ser at de fleste av dere hadde matte. Hvor mange var det som hadde matte med meg I fjor? Ja, det nesten alle. Så da har vi en god fordel, og de som ikke hadde matte, så det fullt mulig å ta det kurset her. For det bare en stor fordel å ha matte da, av algebraiske grunner som dere vil innså etter hvert, men det ikke et absolutt krav. Vi har 4 forelesninger I uka, pluss totalt 6 øvingstimer I uka, eller 3 dobbelt øvingstimer. Og det blir akkurat samme opplegget som I matte I fjor. Vi har altså 3 dobbelt øvingstimer I uka. Og da står det videre, studenten kan fritt velge hvilken av de 3 dobbelt øvingstimene som han hun ønsker å møte opp på. Ingen behøver å møte opp på mer enn en dobbelttime uke hver 14. dag. Studentene oppfordres I midlertid til å møte opp på minst en dobbelttime I uka. Og helst 2 I uka, for øvingene blir ganske lang I år. Og dere får mye hjelp. Dere får mye hjelp av meg. For jeg kommer til å bli på I hvert fall ganske mange av øvingstimene sammen med hjelpelærer. Akkurat sånn som det var I matte. Og det vil bli gitt totalt 7 øvinger. Og her timeplanen. Og det tirsdager, torsdager og fredager, så det øvingstimer. Dere kan velge selv hvilken eller hvilke av disse dere vil være på. Og kom gjerne på fredager, for da det veldig god kapasitet. Jeg tror at veldig mange kommer til å komme på torsdager etter forelesning. Og det bra, for da kommer de også til å være der. Men kom på fredager også, for da får dere mye hjelp, for da det mindre folk, og dere får mer oppmerksomhet fra hjelpelærer. Kursmateriell har vi sagt noe om. Alt finner du på HIMOLDX.
Der fyller du forelesningene, og jeg kommer til også prøve i hvert fall å lage noen kortvideoer. Skal vise det etterpå. Og her ser dere kompendiet, og det altså gratis i PDF-format, og det kan kjøpes på Odin Bok og Papir i papirversjon. Hjelpelærere kommer senere. Arbeidskrav. 5 av totalt 7 øvinger må være innlevert og godkjent for å få tilgang til eksamen. Minst 10 av cirka, det veldig cirka tall da, 40 dobbeltøvingstimer må dere ha vært på for å få tilgang til eksamen. Og det betyr i praksis at du minst må være en gang i 14 dagene. Og per 2 uker så har du altså 6 muligheter. Så det ser ikke på som noe urimelig krav, altså det for øvrig det samme som vi hadde i matte i fjor. Og det gikk vel bra for de fleste, tror jeg. Bokstavkarakter. Hjelpemidler til eksamen, også det samme som i matte. Vi må ha kalkis. Og kravet til kalkis er omtrent det samme som jeg hadde til matte i fjor. Den skal selvfølgelig ikke være online på noe som helst måte. Det er lov også å ha med seg formelsamling, og det er lov å skrive i formelsamlinga. Og det mennet som er i den sammenheng, det er det samme mennet som var i fjor. Slik at hvis dere skriver av alle eksempler, så er ikke det meningen. Det er bare små stikkord og formulere ting på eget vis. Det er sånne ting som er lov å gjøre i forhold til formelsamlinga, som dere kan ta med på eksamen. Innholdet er beskrivende statistikk, sannsynlighetsregning, kombinatorikk, betinget sannsynlighet. Betinget sannsynlighet, ja. 5 tilfeldige variabler, forventning og varians. Simultane sannsynligheter og sentrale sannsynlighetsfordelinger. Det er de 7 kapitlene vi skal gå gjennom. Og det læreboka som vi bruker er denne her. Den får dere også kjøpt på Odin Bok og Papir. Læreboka den blir et viktig supplement i tillegg til kompendiet. Så kompendiet og læreboka de kommer til å følge hverandre i den forstanden at samme inndelingen som vi har her, har vi også her. I hvert fall ganske likt. Slik at jeg oppfordrer dere til å også ha en lærebok. Og som kanskje mange av dere lurer på, det er det at denne læreboka er like viktig og spiller samme rollen som læreboka gjorde i matte i fjor. Det betyr i min verden at det var ganske viktig da. Men jeg lurer på om mistenker om dere har en annen virkelighetsoppfatning. Jeg tror det er dere som dikker her oppe. Men det som jeg kan si da, i forhold til å slå et slag for læreboka, er det at det er veldig sunt dere som får en utdannelse nå, om å ha de lærebøkene som dere kjenner, og ha de kursene som dere kjenner, til dere videre i deres voksne og yrkeslivet. Så det er veldig sunt å ha lærebøker tilgjengelig, for det er faktisk en del av utdannelsen din. Så selv om det koster 500-600 kroner eller hva du gjør, så er det verdt det i en forstand at dette kommer forhåpentligvis til å følge dere resten av livet. Utdannelsen deres. Så jeg oppfordrer dere til å kjøpe læreboka. Det er fullt greit å ha, som dere kan lese da, i tillegg til kompendiet. Hvis vi går tilbake hit nå, så ser du det at det blir akkurat sånn som før. Jeg legger ut løsningsforslaget, og løsningsforslaget det legger jeg ut i det øyeblikket innleveringsfristen har gått ut. Og jeg har faktisk lagt ut første øvingen allerede. Den er der. Og det blir jo akkurat samme stilen da, som før. Her ser dere den første øvingen. Så
Så det dere også kanskje ser her, at det litt å gjøre, men desto viktigere det at dere møter opp på øvingene, for øvingstimene, og får hjelp av med å hjelpe lærer, for dere greier ikke å se YouTube og bli flink i statistikk. Det min påstand. Dere greier ikke bare å se YouTube-filmer og bli god i matte og statistikk. Dere nødt til å regne. Og det derfor vi legger så mye effort i det her med hjelpelærere og øvingstimer, fordi at det der på en måte karakteren og utbytte av kurset mye blir lagt. Og da vil jeg si det samme som vi gjorde i matte. Det da at i verdsett innsats, og i verdsett at dere jobber mye med faget. Og de som gjør det, jobber mye med faget, og som gjør øvingene, det kommer helt sikkert til å gjenspeile seg på eksamen også. Jeg håper at dere erfarte det i matta i fjor. Slik at jeg kommer til å strekke meg langt for å legge forholdene til rette, for at dere skal få den beste undervisningen som vi greier å gi, og som vi greier å som beste undervisningen som er overhodet mulig. Men det opp til dere å møte opp og gjøre en innsats, og ikke minst regn øvingene, gjør øvingsoppgavene. Da har dere en formidabelt god start i forhold til utbytte av kurset og også eksamen. Og hvis vi går hit da, et nivå opp, så har jeg faktisk lagt ut to gamle eksamener. Det var hovedeksamen i fjor og konten i fjor. Det vil si konten var akkurat i januar, da, 10. januar tror jeg det var. Så da får dere en feeling med hvordan det er, og det blir jo litt samme stilen som matta da. I den forstand at hvis vi ser på hovedeksamen, så ser vi her første side. Skal vi se her om vi greier å... Så har vi der en oppgave. Her har vi en annen oppgave i forbindelse med logistikk. Andre var i forbindelse med økonomi. Her normalfordelingen som viktig. Og her også i forbindelse med økonomi og logistikk. Ja, og så var det et vedlegg. Så vi kommer til å lage oppgaver som er relatert til økonomi, revisjon, logistikk, sporting management og sånne ting. Så la oss ta bare enkel håndsoppretning. Hvor mange av dere har logistikk i en eller annen form? Supert. Da kommer vi til å, som sagt, lage mange logistikkoppgaver fremover. Hvor mange av dere har økonomi og revisjon i en eller annen form? Da kommer vi også å gjøre det. Lage veldig mange økonomi- og revisjonoppgaver. Hvor mange av dere er på sporting management? Ja, det noen der her, og kommer til å lage noen oppgaver i den sammenhengen. Så jeg kommer til å spesiallage oppgaver og spesialdesigne kurset, slik at det er relevant for de linjene og de retningene dere går på. Er det spørsmål? Noe dere lurer på? Nei, spørsmålet om det formelsamlingen enda. Nei, den kommer. Når del 2 kommer, så kommer formelsamlingen. Sånn cirka midt i kurset. Og da blir det akkurat sånn som i matte, at det blir på en måte kompendiet, men alle de røde formlene i kompendiet. Så det kommer cirka midt i kurset. Da kommer også del 2 av kompendiet. Hvor mange som er innleveringer man har bestått av 5? 5 av 7, ja. Så det akkurat samme som i matte i fjor. 5 av 7. Ok, det spørsmål? Her har jeg sier litt om forordet her nå, at det er viktig i de disiplinene vi har sagt. Så det litt det samme som vi, det blir litt repetisjon fra i fjor da, og særlig nyttig det siden dere har på en måte vært gjennom det før, i hvert fall av aller fleste av dere. Her studieteknikken som jeg anbefaler dere, å skrive rett inn i notatene, rett inn i kompendiet, for jeg lager mye luft. Det tror jeg er veldig lurt, men dere som vil gjøre det på en annen måte, det er dere som bestemmer. Men det kan være veldig lurt å samle alt i kompendiet, for jeg har en del space og jeg har en del luft.
kom forberedt på timene. I det kompendiet her, så der vi stoppet forrige gang, så kommer vi til å fortsette derifra, og cirka 15, kanskje 20, og 15 sider fremover. Slik at dere vet enhver tid hva som tema på neste forelesning, det de påfølgende 15. Det veldig hensiktsmessig og lurt å bare lese raskt igjennom det før dere kommer, slik at ikke dere kommer inn som helt uforberedt. Det kan være lurt. Gjør alle øvingene. Kravet er, som blir sagt oppe i salen her, 5 av 7, det riktig, men det bare minimumskravet. Jeg oppfordrer dere til å, virkelig til å gjøre samtlige, det egentlig et minimumskrav, å gjøre samtlige, og regne dem gjerne opp igjen en gang til før eksamen. Jeg håper at dere skjønner at det ikke bare tomme ord fra min side, i forhold til den erfaringen dere hadde i fjor i matte. Regn øvingene opp igjen en gang til, eller kanskje 2 ganger til, før eksamen. Gjør øvingsoppgaven før øvingstimen, slik at det eneste når dere kommer, så går dere rett på sak og spør med å hjelpe læreren om hva dere lurer på. For hvis dere starter med å sette dere inn i oppgaven når timen begynner, da får dere nesten ikke utnyttet den kapasiteten og ressursen som I og hjelpe læreren representerer de 2 timene dere har oss tilgjengelig. Så gjør så mye dere kan, så det eneste dere kommer hit, det å bare spørre de spørsmålene dere usikre på, og de dere ikke fikk til. Møte opp på øvingstimene, ja. Som sagt, dere har 3 muligheter til å møte opp i uka. Og jeg håper at kanskje mange av dere møter opp på alle 3, det veldig bra. Men minimum 2 i uka, det jeg anbefaler. Og det ekstremminimumet for å helt tatt gå opp til eksamen, en gang annen hver uke. Og det så lite at det absolutt ikke til å anbefale, så kom i hvert fall et par ganger i uka, det anbefaler dere. Før eksamen, regn gjennom alle oppgaven på nytt, sammenlign med løsningsforslaget, og da det lov å lage løsningsforslag. Hvis de får det til, men det her lover ikke, men hvis de får det til, så kan det hende at de lager faktisk løsningsvideoer og legger ut på himoldex.no. Løsningsvideoer vil typisk kunne se noe sånn som det her ut. Skal vi se. Ja, jeg tror ikke den blir sånn faktisk. Den blir kanskje noe sånt. Her bare noe som vi laget nå i sted, bare for å teste. Så vi kommer til å lage noen sånne løsningsvideoer som dette her, og legge ut. Jeg tror ikke de kommer til å bli sånn som dette. Fordi at ja, så du ser at dette er ikke så enkelt, for vi har litt bedre utstyr for å få det til, men det kan hende at de gjør det på den andre måten, at de bare filmer et ark, og gjør det på en måte som overkommelig. Så uten at de kan love noe her nå, så skal vi i hvert fall prøve oss på det. Ha også i bakhodet at Himolde X-prosjektet et pilotprosjekt. Det at dere første mann ut, og vi håper at dette her blir en stor suksess, det vi ganske sikre på at det blir. Vi starter veldig forsiktig, og til høsten så blir det enda flere fag som blir med, og da blir det enda bedre. Og til neste år, altså 2014, så håper vi at det blir ganske bra. Slik at det blir her gradvis bedre, og håper det blir ganske fort bedre.
Så dere med på et pilotprosjekt her som vi selv har veldig stor trua på, og som veldig spennende. Så dere veldig velkommen til å gi tilbakemeldinger både til meg og andre hva dere syns om dette her. Vil dere ha mer av disse videoene? Hva bra, og hva dårlig, og hvor kan vi forbedre oss? Når det gjelder tekniske, så håper vi at vi kommer over det minimumskvalitetsnivået vi må ha for at dere skal få med dere hva som blir sagt og gjort. For eksempel i den videoen her. Skal vi se her. Hvis vi går på den og den, så tror jeg at lyden her er såpass bra at, og bildet er såpass bra når du tar på full kvalitet her nå. Og dere har på og dere har det på PC eller nettbrett, så er dette her sebart. Det er i hvert fall målet og håpet. Så gi meg gjerne tilbakemeldingen. Det satt vi pris på. Er det spørsmål før vi går i gang med selve kurset? Har dere trua på det her? Bra. Gi meg en tommel opp. Bra. Så gå gjerne inn på Facebook da. Jeg kommer til å legge ut en del ting på Facebook for å på en måte illustrere ting. Og hvis du ser her, så kutter jeg av tavla her nå. For det at det, altså hvis det blir for smått, så må jeg kutte av tavla her. Men akkurat nå så har vi gjort det på denne måten, at vi får med hele tavla. Her ser du at vi har med hele tavla, og jeg håper at ikke det blir for smått. For når du tar på maksimal kvalitet, altså HD-kvalitet og 1080, det er ganske mye da. Og dere sitter foran en god PC-skjerm, så tror jeg faktisk at dette lar seg gjøre da. For da, jeg har lyst til å bruke hele tavla, og jeg har lyst til å holde på hele tid. Men hvis det ikke går, så justerer vi oss inn etter hvert, og da tar vi det bare hit nå. Så det vi prøver oss litt frem sammen. Spørsmål? Ok. Da er innholdsfortegnelsen her, og da går vi til statistikkintroduksjonen. Og da er vi på side 13 i kompendiet. Side 13. Introduksjon. Hva er statistikk? Og det er på side 15, jeg beklager, du har helt rett, vi er på side 15. Hva er statistikk? Veldig kort, statistikk, det er vitenskapen om å samle inn, beskrive og tolke data. Og det er mange fag ved Høgskolen i Molde som bruker nettopp det. Slik at vi har to statistikkurs her nå, ett statistikk 1 og det andre statistikk 2. Og de fleste av dere, jeg håper, skal ha begge deler. Slik at det spiller en veldig stor rolle i veldig mange kurser ved Høgskolen i Molde. Og de problemstillingene som tas med, det er ofte innsamling av data, planlegging og oppsett av eksperimenter og undersøkelser. Og et av de fagene som vi har her på Høgskolen i Molde er SCM 300 Survey Design. Er det mange som har hatt det faget? Ja, det er noen få, ja. Supert. Det er kjempebra, og jeg tror kanskje også at flere av dere kommer til å ha det senere. Og i forbindelse med undersøkelse av statistikk, så hører jeg det ganske nært sammen. Det er viktig også innenfor modellbygging og tolking og presentasjoner av data, og forstå dataen. Hva er det dataen og resultatet sier? Så det å forstå de dataen, og også regne på det, blir veldig viktig. Så går vi på side 16. Side 16 gir en visuell oversikt over de sentrale delene innen statistikk. Og det her er egentlig bare et lite utvalg av de delene, så statistikk er enormt stort. De røde boksene
som står der, det dem vi kommer til å spesifikt gå inn på i statistikk 1. Noen flere røde bokser kommer vi til å gå inn på i statistikk 2. Men likevel er det mange bokser her som ikke der i hele tatt, for det var ikke plass med her på arket. Så statistikk et veldig stort fag, og vi skal nå lære oss det viktige og det grunnleggende, både i forbindelse med sannsynlighetsregning, sannsynlighetsfordelinger, kombinatorikk, betinget sannsynlighet og simultane sannsynligheter. Og en del sånne begrep som vi familiære med fra før, som kanskje gjennomsnitt skal vi se på. Forventning, varians, spredning og sånne ting skal vi ha et forhold til og forstå betydningen av. Veldig enkelt sagt da, og veldig grovt indeling er det at statistikk deles ofte inn i tre. Beskrivende statistikk, sannsynlighetsregning og inferens. Og særlig de to første da, er det vi skal ta for oss i dette kurset. Og det tredje og siste blir et hovedtema i statistikk 2 som går til høsten. Anvendelsesområdet, da er vi på side 17. Hva slags disipliner og vitenskapsgrener bruker statistikk som et generelt verktøy? Og det er egentlig et generelt svar på det. Det er ikke helt urimelig å si nesten alle. Og litt mer presist enn å si bare nesten alle disipliner, er det at i hvert fall alle disipliner som har kvantitative data, og der kvantitative data skal behandles og forstås. La oss ta et eksempel på det. For eksempel økonomi, revisjon og regnskap, risikovurdering av innkjøp, investeringer, aksjer, for eksempel basert på historiske data. Veldig aktuelt, vi skal regne mye på det faktisk. Analyse av aksjer og fond. Jeg har ganske mye sånne fondoppgaver, så vi skal regne sannsynligheter på. Banker bruker faktisk statistikk for å estimere innskudd og basere seg på at vi ikke tar ut innskuddene våre samtidig. For at hvis vi alle, eller veldig mange, har bestemt oss for å ta ut plutselig over natta, ta ut innskuddene fra banken, så har bankene hatt et alvorlig problem. Altså hvis nok personer hadde bestemt for at ja, nå tar vi ut alle pengene og realiserer dem, så har ikke, bankene greid å ekspedert det her, hvis det har vært store kundemengder det jeg snakker om. Men sannsynligheten for det er jo selvfølgelig ekstremt liten, og det her vet bankene, og de vet ganske mye om det, og de regner på det. Og på den måten så kan de ta både risikoer og kalkulerte risikoer. Statistiske metoder brukes for å utarbeide indikatorer for mulige inntekter for bedrifter. Det er for å liksom forutse ting. Og innen økonomi så er det faktisk ikke bare økonomer som får Nobelprisen og store priser og som gjør store fremskritt i økonomi. Det er altså veldig ofte matematikere og statistikere. Derfor er det viktig at vi som økonomer faktisk også lærer oss en del matematikk, for dette er jo faktisk vi som kan økonomi. Men vi er nødt til å kunne også en del matte og statistikk for å være med på det komplekse økonomiske bildet som faktisk er i dag, i hvert fall når det gjelder store konsern. Jeg bare nevner kort at det brukes også mye biologi, medisin og industri generelt, og også innen logistikk da, leveringstid og usikkerhetsvurderinger tilknyttet leveringstid. Veldig aktuelt, vi skal prøve å lage oppgaver omkring det. Forventning og varians. Analyse av tilbud og etterspørsel i forhold til leveringstid. Og såkalte korrelasjoner. Og vi skal prøve også å skille begrepene avhengighet og korrelasjoner. Det er to forskjellige begrep. Vi skal prøve å gjøre det veldig klart hva de begrepene betyr, særlig i forbindelse med logistikk. Sport. Der brukes det veldig mye analyse av historiske data, finne sammenhenger, korrelasjoner, statistisk analyse av idrettsskader, for eksempel som jeg nevnte før da, er det virkelig sånn at kunstgress gir hyppigere skader for fotballspillere enn naturgress? Har vi statistisk og historisk belegg for å kunne komme med en sånn påstand?
Det skal vi regne litt fram på. Sportsøkonomi, der det mye usikkerhet som dere vet. Og vi kan altså regne på usikkerhet i forbindelse med inntekter og utgifter. Og på den måten i litt større grad enn å bare gjette, så greier vi nå, når vi har statistikk og har historiske data, å si noe mer vitenskapelig omkring det her. Helt avslutningsvis så vil jeg bare nevne altså NFL. For dem av dere som ser på det, så er det ekstremt mye statistikk og ekstremt mye ja, altså CV'en til NFL-spillere består mye av statistikk, hvor mange homerun du har. Og hvis du ser på skjermen på NFL-kampen, så ser du at det veldig mye data forbundet med spillere, forbundet med laget. Og det jo mye historiske tall. Det spiller en veldig stor rolle. Så dem av dere som har sporting management, så er også statistikk relevant. Så går vi på side 18. Målsetning med kurset. Bare helt kort, vi prøver å få en anvendt innføring i sannsynlighetsteori og stokastiske variabler. Stokastiske variabler er en viktig et viktig begrep som vi skal introdusere ganske tidlig. Og gi en anvendt innføring i de mest sentrale statistiske metoder og modeller. Og her vil jeg også nevne sannsynlighetsfordelinger, som vi skal se litt frem på. Poisson-fordeling, normalfordeling, binomisk fordeling, for å nevne noen. Og det må vi ha et forhold til. Og skal prøve også å gi et grunnlag i å selv kunne foreta statistiske analyser. Og kanskje det siste, og kanskje de to siste, i hvert fall det siste, blir også et veldig stort tema i statistikk 2 som kommer til høsten. Og veldig forenklet sagt, altså vi skal prøve å lære å trekke konklusjoner basert på en stor, komplisert verden med et stort antall data utenfor et relativt lite forsøk. Så da spør jeg dere, hvordan vet NRK at det er 758.000 personer i Norge som ser på Dagsrevyen hver dag? Hvordan tror dere at det foregår? Hvordan tror dere at de vet det tallet? Er det noen som har forslag? Ja, det er veldig bra innspill. Den sier her representativt utvalg, og svaret på det er ja. Altså, de velger ut tilfeldige folk fra landet, men det må være representativt i den forstand at det må være virkelig tilfeldig valgt. La oss si at de velger ut 1000 personer. Og det må jo ikke bare være fra et geografisk begrenset område, det kan ikke bare være fra Møre og Romsdal, det må være fra hele landet. Og utifra det så analyserer de 1000. Og så håper de at okay, det er representativt for landet, de 1000 personene, og så skalerer de opp. Det er helt rett. Så det er veldig forenklet hvordan de får innblikk i det her. Og på den måten så kan vi trekke konklusjoner for et helt land basert på et utvalg. Det var introen. Så går vi på kapittel 1. Så nå begynner vi. Side 19 i kompendiet. Vi kommer til å prate med litt gjennom kapittel 1, og så litt uti så begynner jeg å skrive på tavla og gjøre sånn som vi er vant til i matte. Vi skal ikke stå her og prate i hele kurset, det skal jeg love dere, men helt i begynnelsen så blir det litt prat, men allerede neste time nå så skal vi begynne å skrive. Beskrivende statistikk, populasjon og utvalg. Og da starter vi bare med et par definisjoner som er ganske intuitiv. Er dere som vet hva intuitiv betyr? Stemmer med intuisjon. Ja, det betyr litt forenklet sagt at det stemmer med magefølelsen. Det stemmer med liksom det du skulle forutse på forkant. Og stemmer med liksom den magefølelsen og den forståelsen du har. Når vi sier at en populasjon, at det er kanskje en del av den totale mengde, og et utvalg er en delmengde av den totale
populasjon. Så et utvalg en delmengde, det på en måte stemmer med intuisjon, I hvert fall ifølge min intuisjon, og jeg håper å gjøre det med dere selv. Så en populasjon, det den totale mengden av objekter og data som vi ønsker å analysere, og der et utvalg bare en delmengde av dette. Og et par kommentarer til det her. Altså, vi interessert I å finne informasjon I en populasjon som jeg har sagt, så det helt uhensiktsmessig å intervjue 5 millioner mennesker I Norges land. Og der så tar vi egenskaper ved utvalget, for eksempel de 1000 menneskene vi har tilfeldig valgt fra hele landet, og håper på at det representerer hele Norges befolkning, og så skalerer vi opp. Og da tar vi ofte stikkprøver av den totale populasjonen, og at den representativ, sånn som det blir sagt her oppe, så det en veldig god kommentar. Så går vi videre og bare illustrerer det her visuelt på side 21. Så skal vi ta et eksempel ganske snart. Populasjon. Det går ofte en sånn treersteg som dette her, at vi har en stor populasjon, for eksempel hele Norges land. Og så tar vi trekning av et utvalg. Og så da tar vi, det var 5 millioner mennesker, men vi tar ut bare 1000. Og så analyserer vi de resultatene og gjør altså utvalgsresultater. Vi analyserer og får resultater basert på de 1000. Og så jeg bruker det som heter statistisk inferens, og hvis det gikk litt fort forbi det da, men statistisk inferens, det det å tolke og analysere utvalget for å finne ut mest mulig av hele populasjonen. Så det det vi en enkel definisjon av statistisk inferens, tolke og analysere utvalget. Altså tolke og analysere de 1000 menneskene vi har. Så la oss ta et eksempel på side 21. Eksempel, side 21. Vi ønsker å gjennomføre en meningsmåling for å lodde den politiske stemningen I Norge. Og da bruker vi ofte bokstaven store N for den totale populasjonen, som altså ca. 3 millioner stemmeberettige. Berettiget. Og det lille N altså vårt utvalg. Og det kan for eksempel være 1000. 1000 personer som vi har valgt tilfeldig fra hele Norges land. Og da ser vi litt om notasjon. Det veldig viktig å forstå hva vi regner på. Altså det som faktisk en god start I forbindelse med å gjøre oppgaver I matte, sånn som vi hadde I fjor, og også bli akkurat det samme I statistikk, at vi må sette oss inn I situasjonen og finne hensiktsmessig notasjon. Dere enige og stemmer det med deres notasjon at store N, det liksom hele, det alle stemmeberettiget, det liksom hele populasjonen. Mens lille n, det bare utvalget vårt som mye mindre. Dere enige og stemmer det med deres notasjon at store n og lille n en god notasjon for å beskrive situasjonen? Ja, det synes jeg, og det her veldig viktig. For I matta så hjelper dere veldig mye med å gjøre beskrivelsene, at vi definerer oss de variablene, og på en måte strukturerte det veldig. Så det å gjekke det her litt opp I vanskelighetsgrad, det å si det at du bare gjør en tekstbeskrivelse av situasjonen, og så får dere selv finne på gode notasjoner. Og selv sier det at jo, her det hensiktsmessig å bruke følgende notasjon for populasjon, og følgende notasjon for utvalg. Og da gjekker vi vanskelighetsgraden litt opp, så det skal vi gradvis lære oss til I det kurset her. Men vi skal sammen I begynnelsen gjøre det her slik, sammen slik at vi vet hva vi skal etterstrebe.
Og da ser vi her på side 21 at vi starter med store N, har et tilfeldig utvalg med lille N, får utvalgsresultat og ser om resultatet godt nok. Det visse kriterier for det. For spørsmålet, altså om det har vært to personer, så skjønner vi at det har vært alt for lite. Hvis det en million personer her nå, så har det vært veldig bra i den forstand at da har vi fått veldig gode resultat, men det ikke som hensiktsmessig å ta spørreundersøkelse på en million personer. Så spørsmålet tusen bra eller dårlig? Det sånne spørsmål vi blant annet skal adressere og prøve å svare på. Helt avslutningsvis, før vi avslutter timen, et par momenter av spørsmål som bør ta stilling til det. Det tilfeldig utvalg, om det representativt, sånn som ble sagt opp i salen her, på side 22. Hvordan skal data samles inn? Spørsmålene må være nøytrale, og de må være anonymt, for det mange sånne praktiske problemer du kommer borti. Hvis du har ledende spørsmål, hvis du ikke ivaretar anonymitet, så tør ikke folk å være ærlige. Så det mange sånne praktiske spørsmål som du tar hensyn til og høyde for når det gjelder liksom sluttresultatet, og hvordan vi skal forstå sluttresultatet i statistikk. Ok, da foreslår jeg at vi tar pause.